Kåre Refsnes fra Vanse er med sine snart 94 år blant de som har aller størst grunn til å frykte koronasmitte. Likevel er det ikke først og fremst seg selv Kåre er bekymret for. Han tenker mer på at hans gamle venner kanskje kan miste livet. Det er det jeg legger sitt på, at hvis dette her slår igjen, så er det akkurat en nærende gruppe som man kan risikere vil forsvinne. Nok så tidlig hadde jeg mest sagt, eller i alle fall tidligere alle berekna. Da dette er noe som kan gå i årevis, og jeg har liksom kalkulert med at jeg får det. Den største utfordringen nå, tror Kåre, er at folk begynner å slurve, både med hygiene og karantene. Jeg er redd for det hvis at vi går klar når vi er klar i uka, og går vi klar i uka til, så er det store fare for at det. Vi er ikke sikkert med så redde naboen som i groene i dag. Mannen som har opplevd alt fra 2. verdenskrig til månelanding, Kuba-krise og Sovjetunionens fall, hadde aldri drømt om at han skulle få oppleve en epidemi på nært hold. Nei, det var det siste jeg tenkte på. Det er i groen. Det er mye andre tanker som jeg er, men akkurat mest med det for en epidemi, den er det vel ikke stort noen som har tenkt. Selv er han nøye med å følge de rådene som er gitt for hygiene. For de gangene jeg er tvunget noe på samvirkelaget og vasket hendene fint før jeg gikk inn og tok mine varer og betalte med kort og gikk ut igjen, det var de grunner eneste fysisk, altså utenom det vanlige rutinen. Nå håper Kåre at folk vil fortsette å ta situasjonen på ramme alvor. Jeg synes de burde ta seg i akt og vise respekt og følge de vedtektene og forslaget som helsemyndighetene kommer til, og så vil vi skal følge.